Sulitjelma ligger i Fauske kommune i Nordland fylke, ca. 35 kilometer fra bunnen av Skjærstadfjorden. Mot øst er avstanden ca. 10 kilometer til svenskegrensen. Det første malmfunnet ble gjort i 1858 av samen Mons Petter. I 1886 ble forekomstene overtatt av den svenske industrimannen konsul Nils Persson. Fortsatt står bebyggelsen på Jakobsbakken, en gruve som var i drift i 72 år, fra 1896 til 1968, og som produserte 4,5 millioner tonn råmalm. Fremdeles står det rester etter det gamle kaianlegget på Hellarmo, som var endestasjonen for den første jernbanen i 1892. Den største delen av bebyggelsen ligger på nordsiden av det 11 kilometer lange Langvannet. Glasstunes er det første stedet vi kommer til. På det meste har stedet hatt i overkant av 3000 innbyggere, med ca. 1800 ansatte. Nå bor det ca. 1100 mennesker i Sulitjelma. Den første kirken ble bygget i 1899. Et sagn forteller at den dagen det ble satt spir på kirketårnet, skulle stedet forgå. Spiret ble kjøpt, men det ble aldri satt opp. De første nybyggerne slo seg ned her i 1848. De kom over fjellene med familie og buskap og ryddet seg gårder ved østenden av Langvannet. Det var den gang stor furuskog i dalen. Den gamle smeltehytta fra 1894 er nå en del av et gruvemuseum, hvor vi har samlet redskaper og annet utstyr som har vært brukt gjennom tidene. Disse to kranene kommer fra Skjønstå, som var endestasjon for jernbanen frem til 1957. Herfra gikk det båter som dro prammer med svovelkis, sinkkonsentrat og blisterkobber nedover øvre vann og nedre vann til Finneid. Vi er nå ved gruvebadet og skal følge et skift ned i gruva. Det er ca. 40 minutters faringstid fra badet og frem til arbeidsplassene. Første etappe går med tog ca. 1,4 kilometer frem til Robins sjakt. Robins sjakt er fullprofilboret med diameter 1,83 meter. Den er 420 meter lang med et fall på 58 grader. Den transporterer passasjerene fra nivå pluss 60 til nivå minus 233, det vil si 233 meter under langvann som har gruvas nullpunkt. Hastigheten er 1,5 meter per sekund. Det er plass til 36 personer per tur. Fra bunnen av Robins sjakt kjøres det igjen med tog ca. 500 meter frem til Kjell Lund sjakt. I Kjell Lund sjakt kjører så arbeiderne med skråsjaktheisen ned til sine respektive nivåer hvor produksjonen foregår. Det første som må gjøres når en kommer frem til arbeidsplassen er å renske hengen. Sten Skjellhaug rensker heng på stuffen minus 309. For å nå opp står han i skuffa på lastemaskinen. Dette er et arbeid som stiller store krav til vurderingsevnen. Er høyden for stor for håndrensking, må boreriggen brukes som renskemaskin. Vidrun Larsen borer ned løse partier før hun begynner med salveboring med sin hydrauliske borerigg Atlas Copco Boomer 115. Dette er den minste typen hydrauliske rigg i gruva. Den har to bommer med Kopp 1032 borhammere. Salvelengden er 3,6 meter. Dårlig sideberg og høyt bergtrykk gjør det nødvendig å sikre heng og vegger med fjellbolter. Kåre Hansen og Lars Lunde skal bolte et ortpåhugg på minus 400. Riggen de bruker
En Atlas Copco Promec TH563 er beregnet til bolting og langhullsboring. Den har en bom med arbeidskurv. Riggen kan betjenes fra arbeidskurven. Det settes årlig opp 12 til 15.000 fjellbolter. De fleste er 2 meter lange, men enkelte partier må sikres med 3 meters bolter. Boltene festes i bunnen av hullet med en Farex ekspansjonshylse. Bolten gis en viss forspenning når den settes opp. Til dette brukes en luftdrevet muttertrekker. Får ekspansjonshylsen skikkelig feste, tåler bolten en belastning på 14 tonn. I en synk på nivå minus 412 er Tormod Haukeland i gang med salveboring. Riggen er en Atlas Copco Boomer 120. Det er en hydraulisk toboms-rigg med kopp 1038 borhammer. Salvelengden er 4,5 meter. På et normalt profil bores det ca. 60 hull for sprengstoff og 2 til 4 grovhull i kutten som ikke lades. Stort bergtrykk gjør at hullene som kommer i de svakeste partier i stuffen blir klemmet sammen. Disse må lades med en gang salven er ferdigboret, hvis det skal være mulig å få inn sprengstoffet. På grunn av dette lades salven umiddelbart etter at den er ferdigboret. Hovedsprengstoffet er anolitt. Anolitt består av kunstgjødsel som er blandet med litt dieselolje. Arne Georg Stålem kjører laderikken en Katt 930. Ladeapparatet har en beholder som rommer 300 liter sprengstoff. Anolitten blåses inn i hullene med trykkluft. Det brukes Nonell tennere. De føres inn i bunnen av hullet med laderslangen. I tørre hull brukes det ikke primer. I hull med vann brukes det glunitt og 32 mm rørladninger. Etter sprengning starter en lang og ressurskrevende transport av malmen ut til knuseriet og flotasjonsverket. På nivå minus 400 laster Per Oddmund Bjørnmyr med en Wagner ST8. Dette er den største laste- og bæremaskin vi har i gruva. Det brukes også Wagner ST5 og i enkelte tilfeller Wagner ST2 til lasting fra stuff. Malmen fra dette driftsområdet samles i en styrtsjakt. Mye vann skaper store problemer med å holde akseptabel veibane. Belasting i store åpne rom
kan lastemaskinen fjernstyres. I bunnen av styrtsjakten lastes malmen opp på en dømper type GHH-25. Lastmaskinen en Jarvis Clark 500E. Den elektrisk drevet. Kabelen ca. 180 meter lang, og driftspenningen 660 volt. Dømperen laster 25 tonn og frakter malmen 500 meter fra nivå minus 417 opp til nivå minus 352. Mesteparten av veien har fast dekke. Sterkeste stigning 1-8. I dag det Svein Harald Nilsen som laster og kjører dømperen. Dømperen har en 12-cylindret Deutz-motor som yder 320 hestekrefter. På nivå minus 352 tømmes malmen i en ny styrtsjakt, kasse 6. En stavrist på toppen skal hindre at store steiner går ned i kassen. Disse vil skape problemer når malmen skal tappes ut i sjaktvogna. Kasse 6 rommer ca. 800 tonn. Stein som blir liggende på risten blir knust med en Ramer 600S hydraulisk hammer. På nivå minus 309 kombineres bruken av nytt og gammelt utstyr. Malmen lastes opp med Wagner ST2 og fraktes ut til kasse 4 i Kjell Lundsjakt med diesellokk og vogn. Her det Vidrun Larsen som laster i synken under minus 309 med en Wagner ST2B. Malmen tømmes direkte i en 4 kubikkmeters vogn. Når hun ser størrelsen på orten i bakgrunnen, skjønner hun at det ikke tåles noe stein høyere enn vognkanten.
Kato Sandslett lokkjører. Lukket et 3-tons levanlukk. På det meste hadde bedriften ca. 60 lukk av denne typen. Vognen tømmes i kasse 4 ved hjelp av en luftsylinder. I dag var det feil med sylinderen, slik at en lufttallig må gjøre jobben. Det har vært fraktet ut malm fra dette nivået siden 1964. Etter at halve skiftet gjort, er det tid for en matbit. Her de som arbeider i dette området samlet i spisesalen, på nivå minus 396. Det diskuteres alt fra de daglige problemer i forbindelse med jobben og til hendelser ute i den store verden. Trygve Wennberg stikker under for å få opp stemningen. Verkstedet på minus 396 reparerer og vedlikeholder maskinene i dette driftsområdet. Tore Bentsen og Terje Strømdal i ferd med å demontere en maskin som skal ut av gruva og opp i dagen. Maskinen må deles i mindre deler for at det skal være mulig å frakte den opp Kjell Lundsjakt og ut stålen. Per Albert Aasen ligger under en boomer 120 borerigg og reparerer en oljelekkasje. Det er ikke like enkelt å komme til overalt. Vi nå ved kasse 6 i Kjell Lundsjakt. Her tappes malmen ut i skråsjaktvogna som tar 9 tonn. Kjell Lundsjakt har dobbelt spor. En vogn går opp når den andre går ned. Når det heises opp malm er hastigheten 4 meter i sekunde. Sjakten 900 meter lang med et gjennomsnittlig fall på 36 grader. Heismaskinen østtysk og ble tatt i bruk i 1960. Senere den modernisert flere ganger. Den drives av en 650 hestekrefters elektromotor. Dybdeviserne på manøverpulten viser heiskjøreren Ole Brandsegg, hvor vognene befinner seg. Heisrommet fungerer også som kontrollrom for hele gruva. På toppen av sjakten går vognen opp i en tippbukk, og malmen tømmes i kasse 10. Denne operasjonen TV-overvåket fra heisrommet. Kassen ca. 40 meter lang og rommer 900 tonn. Fra kasse 10 tappes malmen ut i 4 kubikkmeters vogner som laster ca. 8 tonn. Hvert sett består av 9 vogner.
Rolf Johansen i dag lokkjører og betjener nå den luftdrevne tappeluka. Det elektriske lukket på 9 tonn fjernstyrt på laste- og tippeplassen. Fra kasse 10 det cirka 1 kilometer ut til råmalmsentralen med grovknuseren. Ved hjelp av en hydraulisk sylinder tippes vognene i en matelomme. Her det også en stavrist med hydraulisk hammer i tilfelle en storstein har lurt seg med. Lokkjøreren betjener også innmatingen til knuseren. Grovknuseren en morgårdshammer AR120 kjeftknuser. Under knusingen kan malmen fordeles i 4 siloer, hver på 400 tonn. Skiftet kommer ut etter endt arbeidsdag. Malmen transporteres opp fra siloene på et 900 mm bredt transportbånd til knuseriet i dagen for videre knusing. Over transportbåndet henger en magnet som fanger opp stålbiter. Båndet går med en fart av 1,2 meter i sekunde og har en maks stigning på 1-4. Kong Håkon har satt sin signatur på denne, og knuseren har derfor fått navnet Kongen. Det en morgårdshammer kjeftknuser type AR9, 1000 ganger 750 mm. Til høyre for kongen finknuseren, en Simons konknuser, 5,5 tons standard medium. Fra knuserne går malmen på transportører til sikten. Magnetene henger over beltet for å fange opp stål. Malmen siktes i en morgårdshammer sikt. Overstørrelsen fra sikten går til finknuseren. Under fylling av siloene blir det tatt prøver av malmen. Karl-Erik Storjord splitter en prøve for å få en mer håndterlig mengde. Prøven blir levert til laboratoriet for analysering. Ut fra analysen bestemmes reagenstilsatsene i flotasjonen. Hovedertsmineralene kobberkis, sinkblende, svovelkis og delvis magnetkis. Malmen holder fra 1,5-2,5% kobber, 0,3-0,6% sink og 15-25% svovel. Laboratoriet utfører også sikteanalyser og bestemmer prosent fuktighet i produktene. Haldis Pettersen foretar splitting av prøvene. Prøvene gjøres klar for analysering. Etter at skift- og døgnprøvene klargjort, kjøres de i et atomabsorpsjonsfotospektrometer. Det tas også en del kjemiske prøver. Alle prøvene fra en måned blir samlet og analysert. Analysering av svovel utføres på et eget svovelapparat. Dette på toppen av de 6 lagringssiloene, som hver tar 1400 tonn. En fordelingsvogn fordeler malmen i siloene. Denne kan flyttes fra operatørplan. Hver morgen blir tonnasjen i siloene målt. Karl-Erik Storjord foretar denne målingen med en slenglampe, der meterne ned til godset angir tonnasjen.
4 utmatningsbånd fra råmalmsiloene leverer godset til et transportbånd som går til dagsiloer i oppredningsverket. Fra dagsiloene mates det ut på 4 materbånd. Disse har regulerbar hastighet og er styrt av rågodsvekten. Malmen blir matet inn på primærmøllen, som er en stavmølle. Det benyttes 75-80 mm staver, og forbruket er 0,4 kg per tonn. Foruten vann tilsettes kalkmelk ved innløpet til møllen. Prosent faststoff holdes på 70-75. Godset males slik at 23% har en kornstørrelse mindre enn 0,075 mm. Godset fra utløp av stavmøllen blir prøvetatt av en automatisk prøvetaker. Ut fra denne prøven, som er en døgnprøve, blir innholdet av kobber, sink og svovel i rågodset analysert. Vi kaller det som kommer ut fra møllene for pulp. Pulpen fra stavmøllen og kulmøllen går til en 8-toms salapumpe, som pumper den opp til en skålklasserer med 4,5 meters diameter. Den har til oppgave å skille det tilstrekkelig nedmalte gods fra det gods som er for grovt og må males om igjen i kulemøllen. Vi er nå kommet til flotasjonshallen, der floteringen foregår i 3 kretser. En for kobber, en for sink og en for svovel. I forgrunnen er kobbergrovvaskerne, og i bakgrunnen ses pumpeledningen som bringer godset fra møllehallen. Måleverdier og signaler fra anlegget er ført frem til et kontrollrom. Erling Tore Olsen har sin arbeidsplass her i dag. Prosessen kan delvis overvåkes og til en viss grad reguleres fra dette rommet. Kalk brukes som pH-regulator. Kalkmateren doserer ned til stavmøllen, og en del går til sinksystemet. Ut fra analysene av råmalmen tilsettes de forskjellige reagenser. Hovedmateren for kaliumamylksantat har justerbar hastighet slik at mengden kan reguleres. Flotering av kobber er første trinn. Flotteringen foregår i salaceller type BPF-240 på 7,72 kubikkmeter. I første celle holdes pH på 11,8. pH-meter er et viktig måleinstrument i flotasjonen. Kjemikalier og luftbobler får kobbermineralene opp til overflaten, hvor de skummes av og ned i konsentratrennen. Fra kobbergråvaskerne blir pulpen pumpet til renserne. Konsentratet inneholder nå ca. 29% kobber. I kompressorhallen er kompressorer og vakuumpumper plassert. Lavtrykkskompressorene leverer luft til flotasjonscellene, og vakuumpumpene suger ut luften fra vakuumfiltrene. Kondisjoneringstankene blir brukt for å blande pulp og reagenser. Foruten kalk tilsettes i sinksystemet kaliummetylksantat og kobbersulfat. Forbruket av kaliummetylksantat er ca. 177 gram, og kobbersulfat ca. 59 gram per tonn råmalm. Også i sinkretsen brukes det salaceller. pH-verdien i første celle holdes på 12,0. I motsetning til kobber, som har en grønn farge, er sinkkonsentratet en sjokoladebrun farge. Fra gråvaskerne blir pulpen pumpet til sinkrenserne. Sinkkonsentratet inneholder nå ca. 50% sink. Avgangen fra sinkkretsen blir pumpet til svovelkretsen, som er siste trinn i flotteringen. Cellene som brukes er Sala BFR 300, 3,2 kubikkmeter. pH-verdien i første celle endres til 6,8 ved bruk av svovelsyre. Forbruket av svovelsyre ligger på ca. 1,5 kg per tonn råmalm. For ukjente ser det ut som det koker i flotasjonscellene, men pulpen i cellene er kald. Det er derimot luft som tilsettes i bunnen av cellen, og skumreagens som lager boblene. Fra de 3 flotasjonskretsene går godset til 3 fortykkere, dørtanker, som er første trinn i avvanningen. Godset går ut i bunnløpet og pumpes opp til vakuumfiltrene. I bunnen av fortykkerne er rørverket. Vakuumtrommelfiltrene er annet trinn i tørkeprosessen.
undertrykke trommelen for godset til å sette seg fast på duken. Fuktigheten etter filtrering på 8-9% i kobberkonsentratet og 6-8% i svovelkonsentratet. Filterkaken blir puffblåst av filtret ved hjelp av trykkluft som blir tilsatt et kort øyeblikk. Tredje tørketrinn elektrisk. Svovelkiskonsentratet inneholder for høy fuktighet. Det må derfor tørkes. Dette gjøres i en elektrisk indirekte oppvarmet rørtørke med maksimal effekt på 750 kW. De ferdige konsentratene blir transportert ut til lagersiloene. Godset skrapes av og ned i siloene, som har en kapasitet på ca. 100 tonn. Fra silokastene blir svovelkis og sink lastet på trailere og kjørt til utskipningshavnen på Finneid, ca. 36 km. Kobberkonsentratet, som blir lagret i eget lager i Sulitjelma, blir lastet opp med hjullaster og fraktet til Finneid. Traileren kjører her ut fra kissiloen, og turen til Finneid er begynt. Bil og henge tar ca. 30 tonn med seg per tur. Kobberkonsentratet blir transportert på transportbånd til konsentratlageret, som den røde bygningen. Tidligere gikk konsentratet til smeltehytta. Den stoppet produksjonen i 1987. Vi nå kommet til Finneid, der utskipningslageret ligger. Trailerne blir tømt, og et transportbånd fører produkten til lageret. Lagringskapasiteten i kissiloen ca. 30 000 tonn, og i sinksiloen ca. 900 tonn. Nå gjenstår bare båttransporten videre til mottakeren. Gruveproduksjonen stoppet 30. juni 1991 etter flere års ulønnsom drift. Ekkoet etter 104 års kontinuerlig drift har opphørt. Stillheten har senket seg over gruvene og utanleggene. Fjellene har gitt fra seg ca. 25 millioner tonn malm. Det finnes fortsatt uanede mengder ertsmineraler igjen i Sulitjelma.